jeg heter Jan Helge Sunde, og jeg vil bare si det at jeg er veldig stolt over Bygstad. Jeg trives veldig godt her i Gaula kommune, og jeg er veldig glad i alle innbyggerne her i Gaula kommune. Dere er en fantastisk gjeng, alle sammen, som bor her i Gaula, så det må dere ta med dere. Jeg er veldig glad i alle sammen i Gaula kommune, og jeg håper det at vi kan få det fint fremover. Så det var bare det jeg ville si, og jeg ønsker dere alle lykke til videre her i Gaula kommune. Takk for meg.